Det er lett at podcast som har sagt men sikkert blir sånn tre drita folk. Yeah. Men ja, planen er å skjenke han. Hallo David. Hello. Det blir testsmaking Happy Dads. Det gleder jeg meg til, faen. Jeg har sett på Nekobos. Jeg har sånn den første merchen deres. Du har det? Jeg har sånn 2-3 år siden. Åh, det er jævlig flaks. Det er jo jævlig rått. Vi får litt. Ja, men kvaliteten er jo helt... Den er helt drevet. Det er det, ja. Jeg men, tenkte at de hadde jævlig bra greier, egentlig. Ja, men for, nå er det det. Men det er jo 3 år siden, da var det jo de små. Vi får se på drikka, da. Håper ikke den er... Der var det noen som bakte den. Jeg har hørt folk si at den er noe... Mye negativ kommentar, altså. Ja. Det er mye negativ. Men ja. Den der Wild Cherry, tror jeg det er visst nok... Eller Black Cherry, det er visst nok en smak som går igjen på White Claw, hvis du har hørt om det. Ja. Den skal visst nok være jævlig god. Jeg har liksom hørt Bread Prime. Ja, jeg har faktisk prøvd, ass. Ok, var det nice? Nei, jeg synes ikke det var så digga, så jeg synes at Lilla var eneste som var grei. Men det som er da, for å prøvesmake, altså... Kan vi lukke det jævla vinduet? Alt, det er pisskalt der. Ja, gutta fryser jeg der. 7%? Ja, den... Ja, det er seriøst, Jule? Ikke tenk på det, ikke tenk på det. Men jo, for å... Ja, for å prøvesmake alkohol på riktig vis, så må man opp i den der kruspromilla. Ok, det er greit. Den der 0,8 til 1,1 stadie. Ja. Eller 1,3. Kan opp der også. Det er sladrepilsen. Det er egentlig det vi skal ha med nå. Det som varmer opp talerøret. Varmer talerøret. Vi kan vente litt. Kan vente litt, ja. Så det som er da, Snorre er jo på 1,6 nå i promille sikkert. Jeg er på 0,4. Og så må du opp i 0,8, så vi måtte jevne hverandre ut da. Mm. Og den her tenker jeg gjør den jobben. Ja, ok. Så er det egentlig bare et kjøgg. Får opp en 10 på skjermen. 3, 2, 1, kjør! Det er nydelig. Se der, en som er klar for russetid. Det er RT. Det er RT. Helvete. Det er RT. Det er jo bare... Åja, ok. Det var skuespill. Det var ikke helt... Det var intenst. Jeg bare fikk... Vi bare klipper det. Det er nydelig. Se der, en som er klar for russetid. Åh, jeg ser det. Ja. Vi burde gjort en russeknut her, egentlig. Livet går i revy, holdt på å si. Jeg er russ, men jeg er ikke så interessert i alle den der festningen og sånt. Åja. Er du ikke der? Nei. Ikke så mye. Jeg er litt redd. Altså, jeg skal rulle. Mm. Men jeg er litt redd for å være helt drita, og så er jeg folk som er kamera og sånt. Men du er på bass? Du er på bass? Mm? Nei. Er du ikke buss? Nei. Se på han da, han blir sjokka. Altså, jeg er fra bygda, til og med jeg var på buss, liksom. Er... Jeg har aldri vært interessert i det. Jeg har mange venner som er på buss. Du bare ruller med de heller, da. Ja, og så får vi se om jeg ruller med noen... Fan det, ass. Fan, sånn, jeg vet ikke. Vi får håpe du får rulleplass, da. Fan, da er du gjerne ansvarlig, ass. Tenker ja, men, sånn, ja. Ja, men jeg vet ikke, skal jeg bli helt dritt av å drikke sånn 10 pils? Og så er det en sånn her, skal lage den TikTok-en, ja. Og så sier jeg noe, eller så er jeg helt, ja, det helt skjønner, borte. Fan, jeg har litt erfart litt samme, fordi bare ikke at det var jeg som dreit meg ut, men fatteren. Fordi, jeg vet ikke det. For fatteren var, jeg dro med meg på sånn Norges nye megahit, når vi sang noe sånn sang og sånn. Så han fikk jo litt fame der da. Og så var det jo rett ut etter han hadde vært ute, møtte jo noen karer klokka 2 om natta. Og bare sånn, ja, Oscar, din jævla pikk! Og var liksom med på den TikTok-en da. Fy faen, jeg bare, så jeg ble tagget sånn 5 ganger med en gang han ble lagt ut. Da krysset jeg fingrene for at den her ikke blower opp. Og ikke får noe mer traction da, heldigvis. Ja, jeg tør ikke å innblande familie i det der, altså. For da er det sånn, da må jeg ha ansvar over de. Ja. Og få den første ansvaren og ikke... Vite hva du skal ikke få lov å si, ja. Ikke dele, alt det der. Og så skal jeg blande inn familien min, og så må jeg lære dem å sitte og passe på hva de gjør. Ja. Det blir for mye. Ja, du har nettopp fått ansvar for deg selv, du er jo så vidt 15, er du ikke det? Jo, men når jeg var med på NRK Super, når jeg var 15, ble vi fortalt sånn, bare ikke si sånn om politiske ting og alt det der, passe på, på en måte. Du blir drillet? Jeg har blitt industry plant. Du er en av de. Du er det. Men jeg vil si at mitt content er ganske sånn... Altså, jeg sier det jeg mener på en måte, selvfølgelig. Ja. Jeg gir ikke å gjemme meg bak sånn... Som nesten alle influensere gjør, som deler bare... Det alle andre influensere deler. Bare fordi de føler at de må. Ja, jeg synes du er ganske på kanten. Noen av... Eller sånn... Det kan vi jo egentlig ta det da, for det hadde en ganske sånn uorthodox markedsføringsmetode. Ja. Men den slo jo jævlig bra da.
Men ja, for det er kanskje ikke alle som ser på sånn har fått med seg det, så kan jeg gå litt gjennom, for dere har jo førsteplass på Spotify nå, det er jo ikke uten grunn. Så hva er det dere gjorde for å markedsføre den da? Altså, vi sitter og bare snakker på Messenger-gruppen, altså alle boysa. Ja. Og så bare sender jeg dem den videoen, da vil jeg skrive sånn, jeg bare så er det ikke lettest hvis jeg bare, jo, altså, vent da, hvordan var det? Jo, de har jo en ny sang som heter Beklager, og vi ville lekke den før. Ja. Før sangen kom ut. Da hyper den opp. Ja, da hyper den opp. Så jeg var sånn, ok, jeg bare sender meg sangen, jeg bare legger den ut. Og så kommer andre folk til å lage TikToks med det da. Og så gjorde de det. Og min var bare sånn typisk David Kødd, sånn, ah, de skylder meg 70-80 000 kroner. Ja. Fan, det er sånn, altså, vi ble så sjokka at VG hittet oss opp. For det gjorde de klokken 9, tror jeg. Ja, dagen etterpå liksom. Dagen etterpå, på kvelden. Samme dag? Ja, jeg tror det. For den blow up med en gang. Den fikk 300 k views på sånn 10 timer eller noe. Så vi var sånn, fuck, vi bare drar den nå. Ja. Det var uplanlagt. Det var egentlig litt uplanlagt. Den første TikToken var uplanlagt. Vi så bare at folk trodde på det, og begynte å sende masse hat til Balenciaga. Så det var sånn, da har vi her nå. Altså fra VG, da var det sånn, ok, nå kjører vi full. Full pup. Ja. Og da hadde vi planlagt da, men hun, manageren min, visste jo ikke noe da. Det er rått. Det er faen ja, rett, ass. Så når det var intervju i VG, og de hadde spurt om det var et stunt, og manageren din sa jo, det virker som veldig mye jobb for å ja, fordi hun, få en sang som er allerede på første lista. Ja, for hun visste ikke, hvis jeg hadde sagt, til hun, hadde hun... Spoila. Ja, hun hadde ølet hele tingen. Nei, det er ikke... Jeg kunne, men hun må jo være profesjonell, hun er profesjonell, hun er Lise. Jeg føler liksom Norge er litt sånn splittet nå. Om de blir lurt, eller om de ikke blir lurt. Og alle vil være de selvfølgelig da, som ikke ja. Ble lurt. Altså, hvor var du da det skjedde? Ja, hvor var du da det ble det rundlurt? Eller, altså, det er mange som ble lurt, føler jeg. Ja, men det er sånn, altså, så klart, det er jo, vi er mennesker sånn, med en gang man blir lurt, så liker man å tenke, nei, jeg ble ikke lurt. Jeg ble ikke lurt. Nei, så for, mange kommentarfelt er sånn, det er sånn, tro på dette liksom. Ja. Altså hvis du ser den første videoen så er alle sånn fuck you Balenciaga, ja. Bare fortsetter å snakke dritt og... Ja. Og gutta i kommentarfeltet liksom har outsmart av dere sånn, jeg skjønte det da. Ja. Så liksom sånn, ja de ser TikToken, kommenterer på den, leser artikkelen og streamer sjangen. Ja. Så hvem var det egentlig outsmart av liksom? Ja. Jo, men altså vi vil jo at folk skal si at de visste det. Ja, det er for da er det folk som ikke vet det, og folk som visste det. Og de begynner å diskutere. Ja, ja. Så er det splittet. Og så splittet, og så er det... Tusen mennesker som skal kommentere at de visste det, tusen mennesker som kommenterte at de ikke visste det, i stedet for at det er tusen mennesker som kommenterer at de ikke visste det, og så folk bare liker den kommentaren. Man må ha litt sånn difference-kommentarer, og de krangler jo, altså se kommentarfeltet, folk sitter og krangler. Mens vi, jeg er bare en siaga, vi bryr oss ikke så mye, fordi vi sitter her og ser at vi får ny rekord hver dag. Ja, fordi... Altså i starten så tenkte jeg bare, det her må jo være kødd liksom, og noen bare tok det opp, har du sett på den beefen med Balenciaga, og så det bare virket så jævlig tullete da, men så leste jeg artikkerne i VG, og da tenkte jeg at det kanskje, faen er det sant eller? Men så møtte jeg jo deg i gata, utenfor hos meg, hvor du, for det er et veldig kjent studio der, Kevin Lauren har vel spilt i greiene der, Balenciaga. Ja, det er SDKT, så det er sånn døftig og is og sånn. Ja, og du sto der og plinga på en dør, og så kom han inn i Balenciaga og åpnet opp for deg, og så... Og så da tenkte jeg, da er jo dere venner, ikke sant? For vi skulle inn i studio. Ja, sånn. Nei, altså, jeg, vi ble helt sjokka av VG da. Det er liksom... Ja, men hvis du ser videoen før jeg la ut den, så legger jeg ut video med en svensk rapper som heter Grecaso, som kaster opp sånn gjengtegn og sånt. Ja, og jeg bare skriver hvilket tegnspråk er dette. Og så hvis du bare swiper ned igjen, så er det sånn mest obvious at jeg bare kødder, liksom. Ja. Men, så det var han i Balenciaga? Hvem da? Det var Snorres onde plan. Har jeg møtt det? Jeg husker ikke noe. Jo, jeg møtte han i Balenciaga da. Du innrømte jo det nå. Nei, jeg vet ikke hvem det var. Jeg møtte han ene, som åpnet for deg. Det var Snorres onde plan. Nå prøver du å bli de som... Det var han i Balenciaga. Det var han i Balenciaga. Yes, du er yes. Da vet jeg hvordan han ser ut. Han så fresh ut, det tenker jeg. Men det som er litt sjukt da, man, med den fame du har og sånn, for sånn som oss da, så jobber vi, eller altså hverdagen er jo her liksom, og for min del da, bare være på kontoret her og snorre tette dassen, ja ok, jeg fikser det, og så, men du går på skole, går til 3. klasse, ikke sant? Siste året, ja. Hva er rimelig høvding nede på skolen der nå?
Altså sånn, alle vet om du er, det er jo sånn en skoledrømme nesten, å bare være grisekjent, og du stikker rundt på konserter i stedet for å jobbe på Kiwi, liksom. Ja, men... Fordi du snakket litt om det, at det før så flippet du Big Macs, mens nå maker du jo Big Racks. Det er litt det... Spørs hva du sier, hva Big Racks er for noen, da. Altså. Ja. Nei, altså... Som jeg sa, jeg har vært med på NRK Super siden jeg var 15. Mm. Så det er sånn gradvis sakte, men sikkert liksom, okay, altså aldri litt mer. Så det er ganske sånn, jeg har blitt vant til det. Så det kom ikke sånn, liksom. Okay. Men og folk på skolen er veldig chill. Det er ikke sånn folk tar, kanskje noen tar bilder, jeg vet ikke. Det er ikke, okay. Det er ikke sånn, sånn skikkelig sånn, wow. Ja, okay, jeg bare, jeg, men jeg, altså jeg ser jo at folk ser på meg. Mm. De tror at de ikke vet at jeg ser på dem. Nei, at de ser på meg, men ja. Jeg ser jo det. Jeg legger merke til det, men jeg har blitt vant til det. Det er sånn, når du går ute, ja, bare at du er på skole. Når startet det? Nå er jeg 15. Ja, var det da du begynte på klassen? Ja, ja. Det, er begynt, det er første gang jeg tok bilder med noen, da var jeg 15. Da var de sånn 9 år gamle. Ja, for det var hot det også, klassen, ja. For da spilte du det. Jeg tror det var sånn 500 000 serier per episode eller noe. Fy faen! What? Er det skam? Skam-vibes liksom? Det er skam bare for under 14, vil jeg si. Shit. Og så ble det sånn... Guilty pleasure for eldre, på en måte. Fordi det var sånn cringe å se på. Pedor så på det, sånn? Får, hæ? Nei, nei, nei. Hørtes det sånn ut? Nei, nei, nei. Nei, nei. Nei, jeg mente at det blir sånn... Det er sånn cringe, så det blir bra. Ja. Hvis det gir mening. Shit. Altså, ja, det er før min... Og så skal han få voksne, liksom, også. Ja, altså, det var jo... Altså, jeg var den eneste som var 16-15 når jeg var innspilling av klassen. Resten var 14. Jeg hadde bare så babyfjes og bare så ung ut. Ja. Så... Jeg startet på første videregående, mens jeg var ute. Og da var det cringe, altså det var liksom flaut å dra på skolen. Ja. Fordi det var, folk bare kjente meg igjen for det. Ja, ikke sant. Og det var jo dritkleint. Men boostet det IG-en din og sånn da? Ja, ja. Nei, ja altså, det var det før IG kanskje? NRK har sånn kontrakt, sånne regler med sosiale medier. Du kan det, ikke ha sosiale medier og sånn? Jeg vet ikke hva jeg gjør, altså det er sånn maks antall følgere. Okay. Fordi jeg tror ikke de vil at skattepenger skal gå til at noen blir influensere, og så tjener de penger. Ok, ja, sånn ja. No, det er noe sånt når det er unna. Eller bare passe på, fordi det folk sender jo helt syke ting i DMs når de er små. Ja, ja. Ja, det kan jeg sette av. Ja, men da skjønner jeg at du er bra indoktrinert i systemet, ja. Influensesystemet. Men når du blir russ, da tar du faen meg helt av, kan jeg tenke meg. Du skal opptre på landstreffet, skal du ikke da? Ja. Da må jeg opptrømme russebukser. Det blir fett. Faen, når du går liksom tilbake til VM da, eller du har kanskje en... Nei, jeg er på en sånn konsept eller noe. Jeg kan ikke dritt om russetiden. Vennene mine bare sender meg melding. Sånn, gjør dette. Det er litt sånn... Men skal du være der da? På hva da? På liksom landsreff. Etter du har opptrett, skal du liksom gå blant, ja, ja, blant må, de menneskelige? Det får vi lov, tror jeg. Ja, ja, du må jo det. Men det er litt sånn made it. Når du står i russebukser og frem til på russetreff. Ja. Da er det sånn... Faen. Jeg tror... Dere, jeg kunne vært, altså... Ja. Vi er ikke det samme, men vi kunne... Nei, men det er ikke sånn... Jeg vet ikke. Jeg har bare annerledes jobb. Sånn, det høres rart ut å si, ja. Men det er sånn... Min jobb er å underholde folk, det er det jeg vil gjøre. Og da må man være foran mennesker, eller vise foran mennesker. Ja, men... Du er klok, ass. Mm. Ja, du er klok. Jeg fikk litt sånn... Litt, du er klokere enn meg, ass. Hva faen på... Du tror jeg er 18 år, men noe som... Faen, jeg burde være karakter. Jeg burde være TikTok-karakteren. Bare hele tiden. Men hva er planen etter skolen? Det, ja. Etter skolen? Ja. Åh, jeg vet ikke, ass. Jeg har lyst til å fortsette. Men det skjer så mye. Jeg vet ikke om jeg vil... Jeg vil steppe opp contentet. Ja. All TikTok-contentet min er at jeg filmer meg selv sånn her med mobil. Ja, det er maks ting man kan gjøre, da. Det er sant, ass. Fikse kamera, crew. Er det du hinter til? Ja, altså, de siste to videoene på Instagram, da. Da har jeg jo en kameramann. Sondre. Ja. Og han er veldig flink, og det er sånn chill. Og vite at, ok, nå er kamera på meg. Nå kan jeg gjøre noe morsomt. Jeg må ikke liksom ta opp og bare tenke, ok. Og så blir det helt andre, en annen type humor og underholdning når du kan gå fritt. Så jeg har lyst til å lage mye content og ja, bare fortsette. Kanskje prøve engelsk. Du har det, oi, da? Wow. Det er baller, ass. Det er worldwide. Det er bra. Fordi på den sides-tingen så snakker jeg engelsk. Du gjør det? Ja. Ser. Rått. Ja. Så vi får se. Det er vanskelig. Men jeg er komfortabel. At, eller sånn, jeg tror på meg selv nok til å tørre å gå internasjonalt, men... Ja, da tenker jeg kjør, ass. Men jeg vet ikke. Det er, jo, men det synes jeg, det må du gønne på, ass. Helst ikke. Hvem norske underholdere har vi internasjonalt? Ja, det blir Norges stolthet, da. Ja, men med en gang du faller av,
Nico Vince liksom. Ja. Ja, men samme det da, altså det har vært sjansen da. Du må jo kjøre. Du har muligheten, du har muligheten. Du har springbrettet, du har momentet, du kan, og du har apparatet du kan seriøst få til. For det et par veier man kan, og man kan liksom sånn, ja nå boomer det på TikTok, og det jævlig liksom nice å holde der, eller så kan man jo, ja, eller du popper jo for meg på Instagram og Spotify også, så klart, men du kan jo liksom YouTube og podcast, og jeg vet ikke hva du gjør på Snap, ja, eller om liksom sånn, man kan jo bare liksom bygge fortsatt på liksom. Ja, for på Instagram har jeg bare tatt bilder, og jeg har lyst til å gjøre underholdning, mer underholdning, altså videoer. Snapchat legger jeg bare ut sånn bilder av meg sånn, følger meg på Insta liksom. Jeg ikke så flink, jeg forstår ikke Snapchat. Jeg synes du jævlig god på Insta. Ja. Ja, det mye som tyder på det. Hvis du leser kommentarfelt og sjekker litt hvem av de chicksa som du kommenterer og sånt. Det det eneste du tenker på. Det mye baddies, ass. Han er det mye baddies. Jeg har måttet titte litt da. Jeg har gjort litt research før du kom hit, liksom. Det imponerende, ass. Han har begynt å steroider nå, så han... Det booster testo-nivået hans. Men han muskelbunt. Ja. Han må ta steroider. Ja, han har vært på steroider før. Så han har forklart oss prosessen, og da har det blitt åpenbart for meg at Snorre har begynt på det nå, fordi han du hører jo kåpen her sånn, baddie now. Du har ikke hørt så mye av det enda. Meldingene du får, da. Bildene. Har du noe å vise oss? Ja, ja. Har du noe å vise oss? Hva da? Har du noen Tinder-matches, har du? Jeg har aldri vært på Tinder. Nei. Jeg har vært på Tinder én gang, og da var jeg 14 år gammel med vennen min, og vi catfishet Tix. Har du catfishet Tix? Ok, kan du vise det? Nei, jeg har ikke det. Jeg er 14 år gammel. Ja, jeg tror jeg har bilder med. Jeg kan sikkert få det til å poppe opp eller noe sånt. Ja, ja. Hvis jeg finner det. Han gikk ikke på det da. Nei, han vedda sånn 500 kroner med broren sin. Om det var ekte eller fake. Så broren gikk på det? Jeg tror broren gikk på det. Jeg er usikker. Det var noe sånt. Jeg var sånn 14 år, gammel. Vi bare satt på sånn overnatting. Bare sånn lastet ned Tinder. Tok hot girl Google og bare fant sånne bilder og tok det inn på Tinder og bare swipet og så matchet vi med Tix. Ja. Det var ikke sånn jentefilter på deg liksom? Nei. Ok, det har vært historisk. Nei, men jeg har aldri vært på Tinder med mitt eget navn på en måte. Ja, men jeg tror jeg litt smart av det, og så virker det ikke som du lager så mye content når du liksom drita eller liksom du har ikke kontroll på kanskje hva du kan si og ikke, og du utsetter deg ikke for situasjoner hvor det lett å drite seg ut da. Det jævlig lurt. Ja, jeg passet på det. Jeg var på sånn event nå. Ja. Sånn, hvis noen av de ser på det, så er det ikke sånn noe frekt mot dem, men det er sånn, spør meg om å lage sånn TikToks hele tiden. Og det er sånn det verste. Er det liksom mer unge folk da? Ja, det er sånn på min alder. Men det er ikke sånn, ok, det er greit å spørre, men det er bare sånn, jeg vil ikke danse på bordet for dans på bordet sounden på TikTok liksom, når jeg skal sitte og slappe av på et vent og spise mat liksom. Ja, for det er det de ser for seg liksom. Ja, jeg ser for meg sånn at det blir sånn hjerte liksom. Og det blir alltid sånn... Det er bare grisecringe. Ja, men det er derfor jeg føler meg sånn en drittsekk når jeg sier nei. Ja, jeg kan skjønne det, men man må faen meg sette grenser et sted også liksom. Jo, for jeg vet akkurat hvordan det ser for seg, hvordan det er på For You. Ja. Hvordan det blir sånn, jeg sånn danser sånn kommentarfeltet bare sånn. Han har mistet noe. Ja. Nico Vince. Nå har det gått i huden. Nico Vince. Streams av gården. Nei, ja. Men jeg synes den der siste, den der på hvordan du på en måte lurte Norge, den siste dansen der, som dere redigerte ja. Den. Ja. Det var sånn, skille på hva lurte dere. Ja, men er sånn er jo bare lettis. Ja, ja. Men sånn der, ja, ja. David, da har du kontroll på bordet og dans. Ja. Du har kontroll på det. Og så er det for mange mennesker også. Ja. Det er ikke min ting. Ja, det er sant da, forstått, men jeg ble... Er det noe med pilser? Ja, jeg skulle til å dylte litt borte her, for jeg vil teste litt Happy Dad. Ja, vi er kanskje tida for det. Jeg tror det. Nå har jeg hatt gode fem min, da har den promilla, det har jeg tatt for lengst. Jeg begynner å snakke om ting jeg ikke skal snakke om. NRK-kontrakter. Da funker planen, liksom. Eller, altså, egentlig kunne vi fått sjekka noe legg. På David før vi setter i gang med noe mer drikk. Yeah. For det her er litt... Vi prøver å lure han til overskrifter. Det blir kanskje motsatt. Det er oss som blir datet nå. Ikke vis det til kamera, da. Nei, ikke. Nå er det vi som blir datet, og så er det rett i jail her. Liksom. Hvor er det du står? Ja. Kortet er bare tappet. Det er jeg prøver å memorisere sikkerhetskoden. Jeg har det verste håndskriften som finnes. Hvor er det du står? Du har bekreftet at han er overalt nå, så er det siste fem. Nei. Første. Ok, første boks ut. Vi tester Happy Dad med David Mokel. Hva
hvordan uttaler du det? Det da vel Mokel, ikke sant? Mokel. Ja. Mokel? Ja. David Mokel. Folk sier Monkel, det helt feil. Mokel. M O K E. Nå blir du internasjonalt, da blir det David. Ja, det blir David. For det jo David Beckham. Jeg kan ikke, jeg er Mokel. David Mokel. Oh my god, Mokel! Chill out. Ok, det Pineapple Happy Dad. Å, fy faen. Gjølla vasket glassene, hvis dere ser det. Ja, ganske sånn innenfor lukt, ass. Ser ut som en frisk fjellspring. Det gjør det. Si. Sånn elv, ja. Regel 1 i smaking vel at man må svelge alt? Ja, jeg tror det skal være det. Eller jeg har hørt det fra en fyr, jeg vet ikke selv. Nei, sånn snusmak i kjøften, da. Ja, men det smaker litt sånn snusvann, det her. Ja, tror jeg. Kan lukte det? Det lukter sånn... Det lukter sterkt, ass. Ja, det lukter ananas. Det ganske sterkt, ja. Det ikke ananas, det? Det her jo, pineapple. Hvis det var et rene glass, så hadde sikkert det hjelper litt. Ja, det var ananas ettersmak, ass. Er dette alkohol oppi? Ja, det 5%. Faktisk det mer enn øl. Det smaker bare sånn vann med sånn smak. Sånn tyggegummi. Farris med smak. Tyggegummi saft. Var faen meg jævlig god, jo. Var faen meg jævlig god, jo. Jævlig god, jo. Jævlig god, ja. So if Nelf boys are listening to this, you can just send a case. Ja. Ok, den ja, det 7 av 10. Jeg føler jeg ganske enig i det der. Skal jeg gi en rating? Skal jeg re-rating? Rating? Ja, hva tenker du da? 6. 6, ja. 6? Jeg dro i, ja. Men jeg jo, faren min jo deltidsalkoholiker, da, så jeg jo har dette greiene i blodet. Det smaker bedre for meg. Den får, okay. Den får 7 bare fordi det mer prosent enn 0. Null stress om du griser på stoler eller gulver, altså, men det Jeg griser på meg selv. Det gjennomgrisa. Gris heller på stolene enn deg selv, tenker jeg. Ok, da det Watermelon! Watermelon. Ikke Post Malone, men Watermelon. Ikke det en sånn wine sound? Jo, ikke det egentlig broren til Post Malone da? Watermelon? Nå har du skikkelig pappahumor, Oskar. Ja. Han sitter og melder på faren sin. Han blir lik han selv, vet du. Det det som er... Det jo faen meg faren din som kjører helikopter på Loud Luxury musikkvideoen. Ja, det faen... Det det. Fy faen. Det var key at han kunne... Var du med på det? Jeg var med... Ja, jeg var med. Men ikke på det shotet da vi filmet. Det sjukt random, eller? Fatteren sitter og flyr der, liksom. Faen. Med finansett, altså. Ja. Men visste du det? Ja, ja. Ja, fordi de hittet deg opp. Ja, fordi de spurte meg, og så jo han piloten, ja, fatteren. Ja, kan han fly, kanskje, eller så bare... Hva er dette? War Malone? Ja, dette er stebroren til Post Malone. War Malone. War Malone! Jep. Skå. Wow, det var litt rar ettersmak. Ja, den var fuck, ass. 3 av 10. 2 av 10. Jeg hadde ikke drikt det, da. Nei, dette var ikke godt. Han må, ja, altså, du drukket dette. Poenget med seltzer er at det skal være... Alt smaker jo vann. Poenget. Det helt sjukt. Ja, men det sant. Seltzer skal være liksom lett å bare drikke dritmyg. Du skal chugge bøttevis uten problem. Men det her må du chugge. Det er fordi det er, liksom. Det er fordi det er så boblete. Men, ja, men tenk, 6 av den her, så tror jeg den blir kvalmet, ass. Dette er som å drikke... Den lille... Ja. Du må ikke se på dette. Det er basically som å chugge Faris hvis du skal chugge det. Det går ikke, tror jeg. Ja, det er det. Men jeg har et Faris med vannmelonsmak. Ny War Malone. Jeg tenkte å spørre deg, fordi vi har på Stavern, så skal jeg, om jeg skal, jeg får hun der, det en sånn dame i VG som prøver å selge meg der, jeg har sagt sånn, at jeg er jævlig gira på opp til deg, sånn, jeg har bare to sanger som ikke har, jeg har spilt. Ja, bare en sang, ja. Men jeg har bare sagt sånn, bare få de til å akseptere meg til å spille der. Men så har jeg tenkt å sende, eller lage en vlogg, eller vloggaktig da, hvor vi skal vurdere festivalen. Liksom, man skal teste ut maten der, så har de jo sånn her hjul som du kan sitte i. Det er jo mange artister som skal spille. Så kanskje prøve å få noe chuggy-kunke med noen folk. Og så har du masse jorder der, og fatteren er pilot, så han kan jo fly oss til Stavernfestivalen. Mm. Så tenkte jeg det hadde vært fett hvis du ville vært med på den videoen. Og da blir det litt alkohol! Men det kan du selvfølgelig justere selv hvor mye du vil drikke da. Men det kan være en fett greie i hvert fall, hvis du hadde giret på noe sånt nå. Det kan være bra content. Det tror jeg hadde vært jævlig fett, ass. Jeg er med på all sånne underholdning, så... Ja, men fett. Ja, du har jo sagt til meg at du har lyst til å bare gjøre masse legendary shit. Ja. Det er jo litt legendary. Jeg føler på min alder, så er den VG-shitten litt sånn legendary shit. Altså, folk glemmer det om noen måneder, så klart. Men i hodet mitt... Jeg synes det er jævlig. Jeg uten å kødde, jeg snakket med Jørgen, og vi synes det var
Jørgen er jo alt, produsenten av alt det vi lager og sånn. Han skal gjølle. Og han altså vi snakket om at det liksom noe av det sykeste i liksom moderne markedsføring av sanger. For hvem faen har gjort noe annet liksom lignende sykt da, i noen nyere tid? Jeg har snakket med dem. Jeg sa til dem, hvorfor dere burde ansette folk som meg? Ja, hvorfor, ja. Hvorfor ansetter dere ikke 18-19-åringer som vet hva de gjør, i stedet for artister skal liksom legge ut sånn mest klein... Altså, etter, etter Ramon og jeg og Balen har gjort den ting her, det er alle artister har nesten kommet på TikTok, og alle gjør mest cringe shit ever. Ja. Det er sånn, det funker ikke. Jeg sa til dem, jeg sa til Universal, jeg sa sånn, dere bør ansette meg. Er... Så kan jeg markedsføre for dere. Nei, det er jævlig trust. Hva sa de? Jeg tror de bare var sånn, det når noen sier noe til deg, så de bare sier, ja. Ja. Men altså, jeg kommer til å fortsette den markedsføringen jeg gjør. Ja, fordi jeg så Tix, liksom, de har brukt penger på å klistre trynet. De har brukt penger på å klistre trynet hans på siden av trikken. Ja. Og på Stortinget, den lange. Ja. Jeg har enda ikke hørt den sangen. Hvem i helvete ser det sånn, å, Tix har nytt album, ja. Ja, hvem bryr seg liksom? Ok, altså, han, den funker jo den også, men den koster typ 100-200.000 kroner. Vi har brukt typ til sammen 8.000, tror jeg. Mindre kanskje, på markedsføring til Dansbordet. Ja, ikke sant. Ja. Dere får all markedsføring når dere er ute og på konserter, fordi du lager vlogg liksom. Ja. Ja, og da er det øverst. Men det er jo trist at musikk kommer til det punktet der hvor du må ha en underholdning for, altså, Balenciaga er på første, tredje, og etter sånn, femte og niende plass nå. Ja. Det er sånn... Men det er jo det er trist for dem, ikke for deg. Du sitter og gnir deg henne. Ja da! Fordi man får jo mer dybde med musikken da, når sånn, ok, ja, men de gutta er fete, og de har laget en sang som er jævlig fengende. Produktet er bra, og gutta bak det er bra, og du kjenner liksom historien i hele greia, da blir det mer sånn, det blir mer dybde i sangen da, enn bare en pop, en hit liksom. Jo, så, altså, jeg vet jo at, jeg synes personlig at Dans på bordet er bra. Fest. Altså, vi prøvde å lage en festmusikk, vi prøvde å lage en festsang og en festhit. Altså, en hit. Ja. Jeg synes vi gjorde en bra jobb der. Jeg vet jo at Karpe og mange andre artister lager mye bedre musikk. Men, og det er trist at de som faktisk lager musikk, på en måte sånn ordentlig, putter sjela og masse, altså, ikke sant, tid på det, ikke får den førsteplassen eller den topp 50 fordi de ikke er flinke på TikTok. Men... Ja. Ja, det er markedsføring er en del av det også. Og Balenciaga er liksom, de har jobbet hardt liksom, bare fordi de har laget russmusikk. Ja. De har drevet med det i 4 år liksom. Ja. Og de får mye hate sånn bare fordi de har laget russmusikk. Veldig ydmykt av deg å si det. Mm. Ja, det er det. Litt for ydmykt. Jeg synes ikke de skal undergrave. Det er bare markedsføringplanen min, så folk tror at jeg er humble. Ja. Og så blir jeg en jævlig cocky bastard. Ja, det er jeg egentlig. Yeah, han har 1 million matches på Tinder, og han bare er helt vildbar. Send en dick. Det er en ting jeg ikke har forstått. Folk som sender dick pic. Hva skjer der? Jeg føler du har gjort det. Nei. Du har garantert fucking gjort det. Nei. Og jeg forstår ikke gutter som sender dick pics. Det forstår jeg. Hvorfor faen sender du det? Jeg gjorde det med UL, eller altså... UL, eller sånn. Ja, men det var sånn, det var jævlig flaut, altså. Det angrer jeg på. Eller, altså, det var... Ja, altså, du vet når du tar solarium og så bare... Slipper den ut. Altså, sånn, var jo heldig med bildet at du var steinet. Altså, bare sender en gruppe chat. Nå føler jeg meg skikkelig som en sånn pick me boy, da. At det er sånn her, hvem faen sin dick pic, liksom. Nei. Men snorrepus på Snapchat. Det var litt kjøtt her. Nei, jeg har aldri skjønt det heller. Det er Snorre og faren min, da, som gjør det. Ja. Jeg kjenner. Men ok. Jeg vet, faren din er jævlig ram på det her, altså. Men vi har Lemon... Hva sa du det? Lemon lime? Lemon lime? Er det en ny frukt, eller? Lemon og lime? Er ikke det det samme? Nei. Det er lemon og lime. Den grønne og den gule. Ja. Lemon er gul. Er det ikke det siste skal si? Det er ikke det. Faen, er det du snakker om, Asger? Hva er det du snakker om? Jeg snakker om... Jeg er called racist. Hva? Nå... Ok, hva er dette for noe? Det er lemon lime. Ok, så det er blandingen. Jeg tror det skal være en av de bedre. Den var faktisk god, ass. Men det er bare farris. Det er det faktisk, og så er det 5%. Du må skjønne det. Det er hard seltzer, liksom. Det er greia. Ja. Men hva er seltzer i Norge? Vi har en sånn her. Vi kan hente ut en, så han kan smake på den. Ja, den er jævlig god.
Men den det norsk også. Men det jo, det Farris med smak. Ja. Ja, men det, bare si noen navn, så jeg kan kanskje huske igjen hva jeg har drukket. Ja, men det på vei inn, liksom. Det ikke det så stort. Men utlandet det gigantisk. Det selges mer av det enn vanlig øl, liksom. Så du har de her, da, på butikken i Norge også. Det Hansa sine hard seltzer, så det med, liksom, det Farris med grapefruit-smak og litt, en liten vodka-shot, liksom. Mm. Så det smaker jo faen ikke noe alkohol, for det smaker bare Farris, som du sier. Brins, nei, for jeg tror jeg drikker vann, og så plutselig begynner jeg å si mye mer rare ting. Ja. Ja. Jo lenger vi går i hvert fall, vi vet. Det er genialt. Ikke tenk på det, det var en del av det. På slutten av podcasten kommer jeg til å si sånn kur for covid og hvordan det startet, og jeg går til å like alt sammen. Epstein og... Ja. Var du involvert i det? Nei. Ikke enda, du må drikke litt. Jeg prøver å få deg til å si noe som ikke greit. Det her synes jeg var jævlig digg, ass. Det her blir faen man 8 av 10. Den er enig. Ja, men skal, ja. Å, fy faen. 8. Ja. Men oi, nei. Nå har jeg en teori. Du jobber for Max Social. Jeg tror Vega har sendt deg for å få meg til å bli canceled nå. Det er for mye konkurranse. Nei, de er sure på meg. Ja, det må vi forklare da. Max Social er manager ditt. Jeg har vært på møte med managementet ja. Til Oscar, som er VG. Det er norsk. Jeg synes det er meg en av de beste, ass. Ok. Ja. Hvordan er det de vinsmakene? Ja, lukt. Og så spytter ut de. Fy faen. Det skal jeg ikke gjøre. At den fyrer seg opp. Jeg synes dette er bedre. Jeg synes det er også. Mm. Det er god, ass. Men den koster faen meg 37 pluss pant, da. Så du må betale dyre dommer for å drekke det. Du blir ikke brisen for 200 spenninger, vet du. Er det der Oscar sin hard seltzer kommer inn i bildet? Ja, vi har vår egen steinhard seltzer. Ja. Som kommer om noen måneder. Nei. Det er ikke lov å markedsføre. Nei, men det er jo ikke markedsføring. Det var akkurat markedsføring. Ja, det er jo ikke markedsføring. Men det har vært i møte med noe bryggeri og greier. Det er lov å si det. Ja, men ja, vi har jo det. Hvordan fanns det markedsføring egentlig? Ja, det måtte, jeg tenkte på si det måtte blitt å si sånn, ja, i kveld jeg på det utestedet her, og så får du ut å selge på det utestedet. Men sånn er det eventaktig da. Bare sånn, markedsføre eventet, og så selge på eventet. Skjønner du? Men kan du ha din egen Instagram-konto bare for... Nei, faen, det vanskelig. Ja, jo, hvis man har IP-en til... Det, jo, det en annen regel på podden. Ingen rap går forbi mikken. Så alle raper må gå i mikken. Det er Jørgen laget regelen. Jeg vet den veldig dum. Men vi bare... Ja, bare rap i mikken. Egentlig, det det går ut på. Men hvor var jeg? Du var på IP. Ja, hvis du har IP-en i Danmark da, for eksempel, så kan du ha Instagram til alkoholen din der. Så de bare lager dansk Instagram, de der alkoholmerkene, og så legger du ut norsk innhold. Ja, det sånn gambling-ting folk har gjør. Ja, det sleipt, ass. Men, vi har men fuck it, det penger, ass. Ja. Men samme faen. Hvilken det her? Det Wild Cherry, det skal være den beste. Den gleder jeg meg til. Nå begynner jeg å kjenne oss. Wild cherry. Hva synes du om kunsten her? Vi glemte å spørre om det. Vi har egentlig innført... Nei, det ikke ennå, nei. Jo. Ja. Ok, vi kan se far smake. Skål. Er det cherry? Skål for kongen. Wild cherry. Ja, skål for kongen, boys. Det for han vi drikker, for fedrene. Åh, den var digg. Ja. Den var digg. Ja, den var faktisk god, ass. Den var veldig god. Litt sånn sterk ettersmak. Jeg synes ofte det kvalmende, ass, men den var digg. Ja, men den skal være sånn. Det føles som om man tar en bit av sånn der cherry godteri. Det skal være sånn. Gjør det? Ja. Den, liksom, den jabber deg først, og så kommer uppercutten. Det litt noen 1-2 Mayweather. Faktisk, yeah. Skulle til å si det. Nei, når jeg møtte kongen, vet du, han pratet om det. Ja, alle de der, ja, nei, du jab, uppercut, og så den. Han jo tidligere bokser, vet du. Det derfor henne han ser ut som... Jeg var jo på julebord med kongefamilien. Ja, jeg så det. Ja, jeg ble invitert hjem på Nars. Meg, Harald... hva heter sønnen? Var ikke de på samme nasj da? Du var der, ja. Jeg var der, faen altså. Jeg tok så mange shots fra magen til kongen. Ja. Han hadde faen meg leia den der, liksom. Jeg bare... Kongen syk når han kom frem med den der årgangskognakken. Ja, men han den beste å feste med. Faen altså, syke svine. Ja, det jævlig strobelys, har jeg hørt. Stemmer det, eller? Det som har vært på nasjmann. Jeg rakk meg dritings. Jeg strobelys. Han var på King Rider 1950. Mm. Ja. Ja, sant det. Han har mørk humor, ass. Det var meg. De har 20 kroner, ass. Sånn ekte gull.
Fy, for det det sykeste bussen, ass. Det var sykeste bussen. De rullet rundt bussen. Han, når han tok den... Sinnesilt, setter. Han tok et, bare flere seere da, han tok et melkeglass, helte opp I vodka, så tok han en tampong oppi. Nei, han gjorde ikke det. Jo, han gjorde det. Han tok en brunost. Ja, nei, men det var en annen gang, kanskje når du var på dolo. Ja. Og så tok han en tampong oppi, så lot liksom den tampongen soke med vodka. Mm. Og så sa han sånn, «Øy, Oskar, join bad da, skal du putte den her opp I ræva mi?» Jeg var sånn, «Hva? Ja. Ja, ikke du, ja, okay. Kongen, mann!» Litt oversøkket. Og så sa han sånn, «Ja, ok, greit», og så bare dyttet han opp. Og det alkohol tas jo opp gjennom... Ja, eldste triks I boka, det. Ja, det eldste triks I boka. Han var sjanglet ut der, for han var liksom helt... Hvis kongefamilien ser på dette, så har jeg ingenting med dette å gjøre. Ikke heller, men... Det bare et sånn fylleminne. Jeg bare husker. Alt dette humor, ikke sant? Ja, det kan ha vært en drøm også. Jeg tror det var en drøm, egentlig. Ja. Som faren min drømte og fortalte meg om. Det var faren min. Det var angst eller alkoholisme. Ja, en liten sånn getaway. Jeg bare skyller på fatteren, så får halv driten. Men halv driten. Uansett. Cancel han, folkens. Ja. David. Cancel fatteren. David. Gjennom, ass. David. Nei, men hva syns moren din? Om at du henger med gangstre. Blodtørste gangstre. Kevin Lauren, vi har Grecasso fra Sverige. Det liksom... Sånn, jeg tror ikke mamma visste at jeg drev med TikTok, for jeg hadde sånn 100.000 følgere. Oi. Nei, for jeg liker å bare jobbe selv, liksom, og ikke innblande, og måtte tenke på, shit, hva de tenker på, og alt det der. Mm. Men hun har jo fått med seg hvor kjapt det går, liksom. Det hadde gått jævlig fort. Ja, så hun støtter meg gjennom det. Altså hun stoler på meg, på en måte. Det alibi for å henge med gangstre. Hvordan var det fant ut? Jeg fortalte henne bare sånn. Jeg hadde fortalt henne liksom sånn, mamma, så jeg har 10.000 følgere. Men hun forstår ikke det. Hun har ikke vokst opp I den verden. Ah, hun er sånn, ja, liksom, altså, ikke at hun, ikke, oi, sorry. Ikke at det var noe negativt, men det var bare sånn, hun forstod ikke, så det var ikke vits for meg å fortelle. Men når liksom vi begynte å henge, altså jeg med mamma ut på restauranten, jeg ble kjent igjen, eller at, sånn nå nylig da, mamma setter seg I taxi, og så på radioen dans på bordet, og hun bare legger ut på Instastory og flekser det til alle vennene sine, bare, mamma repostet den VG-videoen bare, min sønn lurte VG. Så, nå forstår mamma liksom at det begynner å bli stort da, eller sånn at det funker, så hun stoler på meg på en måte. Så hver gang hun, fordi hun ser jo Instastory. Jeg pleide å fjerne henne fra Instastory før. Det vet ikke mamma, men jeg pleide å fjerne henne fra Instastory. Det var flaut liksom, for meg. Og du ville beskytte henne? Ja, eller bare sånn flaut for meg å vise henne at jeg liksom sier så mye fucka på internettet. Ja, jeg skjønner. Og hun ikke forstår det. Men nå jeg komfortabel på en måte. Og hun støtter det. Så det går så liksom til, ass. Mm. Jeg skjønner det. Nei, jeg kødda med, jeg husker, jeg laget mye videoer med... Sånn, det å få bestemødre og sånn, til å forstå det liksom, det jævlig vanskelig, ass. Ja, altså, hele familien min er I Russland. Okay. Altså, bestemor og sånt. Ja. Ja, de ser jo sånn, de får jo med seg litt. De tror at jeg sånn Drake, liksom. De tror jeg har, ja, men bestemoren min og bestefar og sånt, tror at jeg har sånn big ass mansion, og Drake og superstar, og... Ja. Og jeg føler meg så dårlig, fordi de sånn, hvorfor redder jeg ikke dem ut av the trenches, liksom? Hvorfor bor de fortsatt I sånn dårlige blokker I Russland, liksom? Og de tror sikkert jeg sånn superstar I Norge. Yeah. Ja, det jo, du det. Det du så ydmyk, du så ydmyk. Faen, du ydmyk, ass. Du så ydmyk, ass. Planen min fungerte. Fuck, yeah. Du så ydmyk. Nei, ja, jeg fucking kjent som faen, ass. Jeg har dritmange chicks, så... Yeah, yeah, yeah. Bare klippe den delen. Ikke gjør det. Når var du begynt på TikTok da? Når var du begynt på TikTok? Jeg fikk sånne minner på Snapchat I går, 2 år siden I dag. Hadde jeg 1700 følgere. Det var en video. Men jeg startet å poste sånn etter sommerferien. Så jeg vil si sånn, I august-september etter sommerferien nå, så det da jeg liksom faktisk begynte. Jeg la ut en video da, min første video 2 år siden I dag. Så grattis, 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 grattis. Yes, jeg måtte bare ha en unnskyldning til å knekke den greia. Yeah, du må drikke opp da, hvis ikke smaker det. Jeg blander. Ja, det vann du kan... Grattis da, herregud, da ser vi på, vet du. Sånn. Men altså, jeg ser for meg sånn at jeg har så mange mål på en måte. Jeg føler at jeg har så vidt startet, men... Hva det blant de målene? Jeg holder det til meg selv, for jeg vet at folk bare ler av det.
Så jeg bare holder det til meg selv. Men jeg tenker sånn, er det ikke litt kult å... Du, han sa din podd i 2022, og i 2030 så sitter du der liksom den mogulen med... Da er det trekk. Mokel parfyme. Ja, altså, det, altså jeg vet, det er sånn spesielt. Hvis jeg bare blir i Norge, så har jeg lyst til å liksom vinne... Jeg vet ikke, hvis jeg fortsetter med musikk, en spillemannpris, en skuespillerpris, hva heter det? Gulleruten, gullsnuten, eller det er YouTube, jeg husker ikke. Ja. Jeg har lyst til å vinne mange, masse forskjellige ting, men prisene har ikke alt å si heller. Du har lyst til å bli størst i Norge, liksom, i en holdning. Hvis jeg fortsetter i Norge, så ja. Men hvis jeg plutselig bytter til USA, så vil jeg bli også stor internasjonalt. Men det viktigste for meg er bare at jeg lager underholdning for folk. Det, altså det, det tipper jeg du også kan relatere til, og få sånne meldinger sånn, jo, du fikk meg til å leve under pandemien liksom hver dag. For jeg la ut en video hver dag i 6 måneder under pandemien. Det var, jeg legger ikke ut sånne her, sånn alle andre TikTokere, sånne her sånn, trend med lyd liksom og bare sånn se på jawline min, se på tidsene mine. Jeg legger ut kreative humorvideoer liksom. Ja, originale ting. Ja, det er imponerende. Og jeg gjorde det en hver dag i 6 måneder. Og da er det ikke sånn hvor mye penger jeg tjener eller hvor mange følgere jeg har. Det har ikke så mye å si. Det er bare at jeg fikk så mange mennesker til å le. Og det er så fet følelse. Ja, når du får de meldingene liksom. Så jeg har mange sånne personlige mål. Men største målet mitt er bare å få flest mulig folk til å bli underholdt og begynne å le og Spre glede. Det er for meg word. Altså, jeg tror ikke jeg og Oscar egentlig skjønner hvor stort øyeblikk det er at du sitter her. Fordi det får du drit av, mann. Om 8 år så sitter vi der og gamle kroker og bare sitter. Du er sånn som faren min nå, sorry. Han er en stjerne. Men seriøst, hvordan holdt du det gående hver dag med noe kreativt, noe nytt? Det var det eneste jeg fokuserte på. Det var det eneste jeg tenkte på. Jeg hadde hjemmeskole. Sånn, da turte jeg å legge ut TikToks, for det er ikke sånn, jeg må ikke dra på skolen dagen etterpå at jeg har hatt på en parikk, liksom, og latt som jeg er jente. For det er sånn Sofiepus-karakteren min. Ja, den er fett. Hvis du lager det, og du ikke er kjent på TikTok, og drar på skolen dagen etterpå, da... Da har du forklaringsproblemet, ja. Spesielt i Norge, hvor alle er A4. Ja. Hvis du legger ut på TikTok og du har på parikk... Gjorde du det? Ja, gjorde du på skolen? Sofiepus, selvfølgelig. Ja, Sofiepus 69 kjenner jeg. Jeg har vært hjemme enn hennes. Bro. Alle har vært det. Alle har vært det. Han var sånn dickpikt da. Det er hun som er Sofie etter henne på Snapchat. Ja, ja. Ja, det er bra. For da har jeg sett det riktig. Nei, men altså, hvis du legger det ut, og spesielt i Norge... Og dra på skolen dagen etterpå. Du kommer til å kjenne på den der... Du kommer til å bli baksnakket, liksom. Og heldigvis hadde jeg den pandemien der hvor jeg kunne bare sitte hjemme og legge ut hva jeg ville. Ja. Og jeg vokste så kjapt. Så det motiverte meg på en måte. Og jeg vet på starten at sånn, kanskje venner var, synes det var sånn, bro, det er litt kleint, liksom. Men altså, alle TikToksene jeg lagde, sendte jeg først til vennene mine. Og så godkjente de. Ja. Og så la jeg de ut. Det er bra strategi, ass. Ja. Men jo, jeg startet under pandemien, og det var det eneste jeg tenkte på. Jeg ga så faen i skole, på en måte. Eller, ja, det har bitet denne sammen. Altså, der, siste dagen før jeg måtte levere en oppgave, er det sånn jeg hadde stryket i 3 fag på 2. klasse. Så da bare satt jeg den ene dagen og jobbet i sånn 15 timer, poppet sånn 2 Red Bull, og bare satt og skrev alt sammen, og leverte det. Du bare gikk all in på TikTok? Så jeg, liksom, ja, jeg gikk all in på TikTok, siste dagen, siste 2 dagene på skole. Og mamma spør meg sånn, hvordan er karakterene? Og jeg bare sånn... Ikke tenk på det, mamma. Ikke tenk på det. For det jeg har sett også at du delte at mora di støtter deg da, på at du måtte kjøre det all ut. Altså, jeg har alltid vært dårlig på skole. Hele tiden. Altså, jeg har aldri vært flink på skole i det hele tatt. Jeg vet selv at jeg kan være flink hvis jeg putter, liksom, hvis jeg faktisk vil. Men jeg vil ikke. Jeg vil drømme underholdning. Det er sånn så... Og jeg begynte å bli redd fordi sånn, jeg trodde at liksom, den der TikTok-hypen skulle dø, liksom. Jeg var sånn, jeg må bare ta den sjansen jeg får nå, liksom. Du kan få 300 000 mennesker i Norge som ser på deg, og lage en TikTok som varer i 1 minutt, liksom. Det har aldri vært sånn før. Og får du det liksom nok ganger, så får du følgere, og så bygger du mer. Ja, 200 000 følgere på 2 år. Det er ikke mange plattformer du kan gjøre det på i Norge. Og nå førsteplass på... Første sangen, førsteplass i Norge. Det gjør det jo mulig å leve av, da. Altså leve ydmykt, da, selvfølgelig, men fortsatt leve av deg. Men jeg, altså noen ganger så ligger jeg sånn, for rett før jeg legger meg, så er jeg sånn, shit, altså, jeg kan miste alt dette, sånn, liksom. Fordi jeg har vokst opp med å se på YouTube, og se på alle disse folka i USA. Jeg har vokst opp med å se alle disse folka falle av, alle disse folka bli cancelled. Det er derfor jeg også føler meg litt klar, for jeg har liksom sett alt skje, alt drama, hvordan jeg skal reagere og sånt. Men å bare se at så mange folk
man kan falle, altså man kan miste alt sammen. Ja, det kan jeg være litt enig av. Og det sånn, ok, jeg dritpåpen akkurat nå. Ja. Etter sommerferien. Jeg har 2,3 i snitt liksom. Stryker i nynorsk. Og så faller jeg av. Jeg føler man skal stryke litt i nynorsk. Men jeg tror helt særlig du kunne fått en markedsføringsjobb rett etter skolen også. Mm. Men det er ikke det. For folk er, altså sånn... Altså på, vi har jo postet litt på LinkedIn nå da, altså meg, Jørgen og sånn bak kamera, vi har, og der er folk sånn, ja, ser du, gjør det veldig bra på TikTok om dagen, når jeg driver den bedriften, kan du være interessert i markedsføre for oss? Og hvis du bare har en LinkedIn og bare postet litt, og har liksom par innlegg om hva du driver med, liksom sånn oppdater profil da, så tror jeg det hadde kommet masse sånne forespørsmål der altså. Ja, men jeg vet ikke om jeg vil ikke si at jeg er oppmerksomhetssyk, men jeg liker å være... Da vil jeg ikke jobbe, jeg liker ikke, jeg vil ikke gjøre shit selv, liksom, jeg vil være, fordi jeg stoler på meg selv såpass mye, liksom, jeg føler at jeg har nok selv til å være sånn, jeg gjør dette selv, og det er sånn, det jeg satt i Universal, sånn, dere burde ansette folk som meg, jeg hadde mest sannsynlig ikke tatt den jobben, jeg bare sier til dem sånn, altså, andre som deg, liksom, ja, jeg tror jeg skrev det på en sånn Pumba Memes Instagram-konto, for der sto sånn bilder som sånn, er topp 50 bra eller ikke, så var det bare Balenciaga, meg og TikTok-sanger. Og så var jeg sånn, ja, det blir jo sånn når 40-åringer er de som promoterer markedsføring for de så store artistene. Ja. Det, sånn, det funker ikke. Føler du de misforstår litt? Bransjen henger litt etter? Ja, så klart, det gjør den alltid. På alt sammen. Du vet jo sikkert også med sånn samarbeid med de folka som, hvis folk som spør om å gjøre samarbeid, de vil at du skal lese et straight up manus. Så jeg skal ikke oute deg med den der juice-tingen du gjorde nå, smoothie-tingen. Ja. Jeg tok det som ironi, den caption. Ja, det var ironi det. Ja, det var, men måtte du følge de ordene? Nei, det var egentlig en take på, fordi de hadde litt sånn, de hadde vel ikke så sikkert. Jeg vet ikke om du kan snakke om det, men jeg sa det. Jo, vi kan snakke om det, fordi det jeg refererer til, da kan få opp IG-posten så dere ser det. Det var sånn hyperironisk, sånn der typisk jente-influencer som har et samarbeid, liksom. Ja. Og der tenker jeg at, det var liksom lettis om vi bare går helt ut. Vi hadde også redigert et bilde hvor vi hadde hvitere tenner og lysere øyne. Ja. Og liksom, men kan du gjøre det uten å markere? Nei, man kan ikke. Men markerte du det som... Redigert? Nei, fordi vi kunne ikke redigere. Det er ikke lovlig med norsk reklame. Ja, men du må si ifra, må du ikke? Nei, det er ikke lovlig. Jeg glemte at jeg må rape. Ja, faen ass! Det er hver gang! Jeg har ikke rapet. Har du en rap som kan kompensere det? Just fan, det var ikke fucka folk jeg tar dette. Jeg tror jeg bare drar hjem, altså. Nei, men det... Faen var jeg nå, det var... Jo. En reklame. Nei, så vi måtte bare... Det er ikke lov i norsk, i Norge å redigere bilder som du har i reklame, da. Så, ja, men hva... Så derfor så... Den er jo redigert. Ikke bilder, nei. Er det ikke? Nei, det er ikke det. Så du tok... Ekte sånn... Ja, jeg bare strammet kjøven litt, og så bare jeg hadde pusset den om dagen, så gikk det hjemme. Ja, for du har ikke pusset i dag? Nei, jeg pusser en gang i uka. Jeg tror ikke jeg pusset. Nei, fordi du sa du hadde pusset den dagen. Ja, nei, jeg pusser en gang i uka, eller annet var lørdag da. Så... Sammen med å tørke seg ræva. Ja, det er faen ikke du. Ja, men nei, de tørka seg ikke ræva før i tiden. Den der dassen etter du går på. Nei. Nei, hvis jeg ikke begynner å diskutere det her nå. Det blir opphisset. Eller ikke opphisset. Jo, vi var med det med bransjetingen. Sånn at de ligger bak. Det gjør de på alt. Altså, det gjør de på samarbeid. De vil at jeg skal være sånn her. Hei, folkens. Sjekk ut dette produktet jeg har her. Dette er fantastisk. Bro, det funker ikke. Du får ikke noen til å bry seg. Du må la selve personen gjøre sin ting. Det er det som hitter. Kan du bomme forresten? Ja. Jeg så du hadde... Snus, brothers. Jeg så du hadde to snus. Ja, du kjører doble, du. Nei, men det er, ok, kan jeg fortelle noe? Jeg har gjort det i sånn ett år, og det er ille. Sover du med nå? Folkens, jeg har ikke begynt å snus. Sånn faktisk, jeg klarer... Ok, jeg skal se... Hvilken kamera skal jeg se? Jeg ser på det kamera. Folkens, ikke snus. Jeg har blitt avhengig veldig. Det er veldig kjipt. Og jeg snuser to stykker om gangen. Sånn en boks om dagen. Det er helt sykt. Sær. Ja, jeg gir ikke å regne. Folk i kommentarfeltet kommer til å fucking regne på det. Men jeg har vært sånn avhengig drit lenger. Jeg klarer ikke å stoppe. Men, var det dumt jeg tok den nummer 2 siste du hadde da? Det er en igjen da. Ikke tenk på det, jeg har en boks. Ja, men jeg kan kjøpe en ny til deg. Yes! Jeg stopp! Ja, men vent da, jeg skulle si noe. Fuck. Snus. Ja, snus. Men, ja, ikke start med snus, folkens. Det er faktisk... Jo, det jeg skulle si. Sorry, jeg var helt blæst da. Men... Var det det? På starten så hjalp snus meg jævlig. Med en gang jeg tok snus, skjuttet alt sammen. Og jeg klarte å bli kreativ. Null fuck.
Jeg klarte å finne på, og det samme gjelder storebroren min. Han regissør, og han, når han tar snus, så blir han mye mer kreativ, og det blir jeg også. Det høres ut som jeg promoterer snus, men ikke snus. Det blir avhengig, det dyrt. Men, eller begynner å snus og bruke koden David15 på... Markus Tilsine går opp av meg, dobbeltjekker kontoen vår nå, som vi har fått betalt. Den er stakka. Nei, men jeg begynte nettopp å snuse selv. Jeg har vært en del i utlandet siste. Ja, jeg er 27 år, jeg har begynt nettopp å snuse, så jeg føler meg litt sånn bommesnus som 18-åring her. Men altså, jeg har begynt nettopp å snuse, jeg har vært en del i utlandet og en del på tax-free, og bare kjøpte inn shitloads på snus i tilfelle jeg skulle begynne å snuse, det er så jævlig billig på tax-free. Og det var jo på en måte flaks for meg, for jeg har begynt jo å snuse, men nå sitter jeg litt i saksa da, for nå må jeg kjøpe dyr snus i Norge. Så nå er jeg fucked. Men, snus er dyrt, der. Dårlig for deg, og waste of penger. Og digg. Men ja, på starten, under pandemien, så bare så satt jeg og tok en snus i kjeften, så faen meg kom jeg på 10 videoer på en gang. Det er null fuck. Nå, men det er derfor jeg snuset 2 stykker, for jeg mistet den effekten. Så jeg er sånn, jeg må ha den tilbake, jeg må lage content. Ja. Og nå, hvis jeg tar en snus, så er jeg sånn, fordi jeg har på 2 siden, og så er jeg sånn, faen, det føles rart ut. Strengen liksom, hva skjer jeg strengen? Og jeg sånn? Knyttneve fra mikken, det er fin huskeregel. Du mener det, så er det null fuck? At det er bra da, ja, nei, da, det er ikke Snorre sliter jo litt på TikTok om dagen. Han har den der rikmannskarakteren han prøver å jobbe seg ut av. Nå tenker han kanskje at snus er veien ut. Du er ganske børst, du, kompis. Nei, jeg er drit, da. Du er 4 år eldre enn alle andre. Han sitter og 10 år eldre enn meg. Ja, men er jeg drit, da? Han er faen meg nesten 40 år gammel. Ok, han er nesten 30 år gammel. Han sitter og drikker seg drit. Dings, men som skal bli russ og tar det litt rolig. Ja, men det minner meg om noe jævlig flaut, som jeg nesten ikke har lyst til å fortelle engang. Alt har gjort med mindreårig. Nei. Det går vi ikke inn på, da blir vi cancelet. Det gir jeg ikke. Ja, det tok deg med på 2 episoder, og skulle cancele oss. Jeg sier at David ikke lurte meg. Nei, vet du hva, det burde kanskje blitt sparet til podcasten, men David lurte meg kanskje ikke helt litt, ja, men den der Balenciaga... Er det forelsket jeg i Balenciaga? Nei, men en gang da du faktisk lurte meg, David, og det er dritflaut, men da hadde jeg så vidt møtt deg, hvis det egentlig ikke så godt hvem det var. Men jeg bare møtte deg nede på Sjuvalmen. Sørenga? Nei, Sjuvalmen. Nei, Sjuvalmen. Ja, samme av det. Vi møttes i hvert fall, og tok et bilde fleksa med Oscar og sånn. Og da visste jeg egentlig ikke så mye hvem du var, og så videre. Og så bare chatta vi litt sammen, og så sa du at det var party hos deg, hjemmefest hos deg. Og jeg bare, yeah, faen, David Mokel, han er sikkert jævlig svær, og det er jævlig født å dra på hjemmefest hos David, det er sikkert jævlig grovt der. Og jeg skjønte jo seriøst ikke hvor ung du var da. Du var jo under 18 år på det tidspunktet der. Ja. Og jeg lever i litt sånn fornektelse. Han drakk veldig bare kul i. Jeg lever i litt sånn fornektelse nå, når jeg begynner å bli litt sånn gammel, og jeg prater som at folk er ikke, altså vi er jævngamle alle sammen, alle som drikker, ja. Så jeg var jævlig gassed på å dra på hjemmefest hos David, og så var det ikke hjemmefest. Men vi fikser det en gang. Men sånn, det er det samme alder, liksom. Vi har snakket nå i hvor lenge? 10 og 5, kanskje. Ja, det er gøy. Ja, det er jævlig bra, ja. Så det er ikke noe å si med alle. Jeg er sånn, mye av det, fordi jeg jobber jo med det jeg gjør nå. Altså, Balenciaga er jo sånn 4, 5, 6 år eldre enn meg, liksom. Vi klarer jo fortsatt å henge selv om vi ikke jobber engang. Ja, ja. Og det er sånn... Ja, da det bleste blir ut når dere klarer å henge og kødde og naturlig, liksom. For da kommer jo det mest kreativt fram. Jeg skal bare sjekke kjapt om jeg la ut en Insta, sorry. Ja, det går fint. Det vi smakte på nå var Black Cherry. Jeg vet ikke faen hva dere synes, jeg. Og det var det, ja. Jeg tror seriøst det er den mest sellende hard seltzeren i hele verden, ass. Er det White Claw? White Claw. Det er den der. Er det den? Det er den. Ja, White Claw er hard seltzer. Det er mest, mest. Den var bedre, da. Ja, den var det. For du har sett White Claw. Det var mindre Faris. Du har sett White Claw. Ja, ja, ja. Det er sånn white boys i Florida. Sånn drittkikk og sitter og tjegger en dritten der. Men de er liksom livsfarlige. De går ned på, og så hitter de deg. Ok, sånn white, sånn snow bunny chicks drinker. Ja, det er lov. Det er lov å leke seg litt. Hvorfor kommer ikke det til Norge? Det er det jeg lurer på. Det er jo nettopp det vi også sitter og lurer på. Det er derfor vi drikker det her. Fordi jeg har jobbet på Mac-en første gang jeg var 14-15. Ja. Og jeg har alltid spurt alle sjefene, hvorfor er ikke KFC i Norge? Ja, du. Og svaret jeg har fått er sånn, du kan ikke bare, det er ikke lov å bare ta inn sånn, for da må Norge være ansvar for flere sånn, det kan hende jeg capper nå, men det jeg husker er sånn,
Da får Norge mer ansvar over hvor mange sånn kyllinger vi dreper, liksom. Hvor mye sånn, hvor mye mer sånn CO2, masse sånn der. Jeg vet ikke om jeg capper nå. Det kan hende jeg capper nå. Altså, men som jeg har forstått det, så er det sånn, vi har maks antall, sånn, McDonald's har den andelen, og Burger King, liksom. Vi kan ikke bare ha 1000 selskap her som bruker kjøtt og kyllinger og... Du har ikke nok kyllinger. Jeg vet ikke. Det kan hende... Sikkert noen i kommentarfeltet som går til å være sånn, fy faen, David er en løgn. Ja. Han har 2,3 snitt da, så det ligger litt i kortet. Ja. Nei, men, jeg har ikke regnet snittet mitt noen gang, så 2,3 er sånn gjetting. Du vet ikke hvordan du regner snitt, men det er greit. Jeg vet faktisk ikke hvordan du regner snitt. Intuisjon, ren intuisjon. Læreren har sagt, rektor har sagt det, jeg har 2,3. Oi, 2,3. Jeg har vokst opp med amerikanske influensere, så jeg er sånn her, fuck, I'm gonna drop out of school and be a SoundCloud rapper. Ja. Ansiktsatuering er neste. Face that, ja. 69. Men du går jo balls deep, så du kan like gjerne bare gjøre det. Det er liksom 6-9. Ja, men det gjør det ikke på skuespill. Men når har du sluttet på McDonald's, egentlig? Oktober 2021. Ok, ja, men da var det fordi ting begynte å ta, liksom? Det, mest fordi... Jeg fikk, altså, jeg måtte enten bare, fordi på Mac'eren så er det sånn, sjefen sier sånn, ok, du jobber på kjøkken nå, eller du jobber på front. Altså, front er sånn, du pakker, tar servietter, ketchup, alt det der. Det er ikke de som tar drive-thrus, da? Jeg har gjort det noen ganger, men på akkurat det stedet, jeg jobber på Storgata. Ja. Så akkurat det, jeg har ikke drive-thru. Og jeg pleide å jobbe på front. Og da endte jeg opp med å bli kjent igjen. Ja, det er, ja. Veldig mye, så da måtte jeg tenke på, ok, jeg må jobbe bra. Og jeg må være respektfull mot fans. Det blir dobbelt jobb. Jeg må ikke være dickhead. Liksom. Jeg må ikke være sånn, nei, jeg kan ikke ta bilden nå. Wow. Jeg vil ikke være sånn. Det er bra du tok den veien i stedet for motsatt vei, som noen kanskje gjør da. Men, bare, nå kan jeg være dickhead. Det var ikke bare det, men det var sånn, før når jeg jobbet på McDonald's var det så digg, fordi jeg fikk faktisk bare sånn, når man jobber på Mac'eren, så fokuserer man bare på å lage Big Mac, liksom Big Macs, liksom. Og man tenker ikke på noe annet. Men også ble det ganske mye, og da begynte jeg å tenke på TikTok, alt det der, sånn, de filmer meg nå, liksom. Og så kan det frigjøre mer tid til å lage mer, da. Ja, ikke sant? Og jeg var sånn, skal jeg jobbe nå 6 timer for å tjene 120 kroner i timen? Ja. Eller skal jeg sitte og ha 6 timer der hvor jeg slapper av 4 timer, og fokusere ordentlig hardt i 2 timer, og... Bygge fremtiden, liksom. Bygge fremtiden. Men McDonald's var et jævlig bra sted for å liksom lære ledelse, sånn respekt, og faktisk få jobbe ordentlig jobb. Og så kan du selv om jeg vil si at det jeg gjør nå er mye mer slitsomt enn McDonald's. Fordi på McDonald's, la oss si jeg lager Big Mac feil, så blir bare sjefen sur på meg. Ja. Hvis jeg gjør noe feil nå på sosiale medier, så ødelegger jeg meg selv. For en hel mobb etter det, liksom. Ja, hvis jeg gjør feil på McDonald's, så ødelegger jeg for sjefen. Hvis jeg gjør feil på TikTok, så ødelegger jeg for meg selv. Fader, jeg må si at du er reflektert, ass. Som faen. Veldig reflektert. Litt for reflektert. Litt for? Overtenker jeg? Jeg synes det er bra. Men også er det litt sånn som de, nå kan du si det de amerikanske folkene sier, da. I started from the bottom. I flipped burgers. Men kan man si det i Norge? Ja. Ja. Ja, jeg flippet burgere, liksom. Det kan du si. Du sier det jo, du sier det jo. Ja, det gjør det. Ja, men den Big Mac-baren, jeg pleide å lage Big Macs, nå tjener jeg Big Bracks, den lagde jeg mens jeg lagde Big Mac. Ja. 100%. Jeg var 16 år gammel. Du visste hvor du skulle havne. Jeg skrev den i podcast. Manifesterte det. Ja, men den er 2 år gammel. Null fuck. Den er faktisk det. Så det er jævlig fett. Men en funny ting om McDonald's da, fordi jeg har jo hatt noen drive-thru-challenger, og jeg har jo min fair share av drive-thrus. Ja. Jeg skal gjøre med det. Jeg har et par runder der på CV'en. Men jeg har Norgesrekord. Har du det? I lengst drive-thru. Jeg har det, faktisk. Hvor lenge stod vi igjen, eller? 15 min eller sånt, 12 min, så da er det bare, kan du modifisere den shaken med litt pistasje? Det er den mest fucka skitten på McDonald's, er den der airpluggen vi bruker. Det er sånn 2008 shit. Ja. Man hører ikke. Å, fy faen, sånn der, ja, hva sa du nå? Kan jeg få en Hæ, hva sa du? Kan jeg få en Hva sa du? Non-stop i McFlurryen! Har du det? Gi meg litt av resten, da. Men, derfor er det så mye feil. Men en måte å finne ut om de på McDonald's ikke liker jobben sin, det er å høre på reaksjonen når du ber om. Altså fordi på Burger King så heter det Whopper, ikke sant? Ja. Og på McDonald's heter det Burger. Mm. Så det er sånn, ja, kan jeg få en bare vanlig Whopper? Hvis du bare sier det i drive til McDonald's. Altså hvis du hører sånn, da så skjønner jeg, ok, nå har jeg treffet en som jeg kan tyde litt. Enda sånn joker, enda sånn de som kødder med de gjerne her. Ja, de stakkerne som står der. Da blir pushen, ikke sant? Da blir det sånn, ja, kan du modifisere shaken min litt da? Jeg vil kaffesmak på den, ja. Skal du Mac Whopper?
Mac Whopper. Nei, ja. Fucka greier. Men jo, så er det Insta-spørsmål. Insta-spørsmål. Fy faen, det er mye dritt der, ass. Har du noe har du noen ny sang på plan? Var det den som spurte? Grekazo. Nei. Med Grekazo? Han henger med Grekazo. Han er legende. Nei, jeg gidder ikke å paye penger for å lage sang, men... Å, du må det, ja. Så klart. Eller, altså, det vet jeg ikke. Fordi han har vokst som faen. Ja, fordi jeg liker å ta screenshot av alt sammen og følge med på tallene til andre folk også. Mm. Jeg tror jeg har gjort det med deg, jeg tror jeg har gjort det med alle sammen. Bare for å se liksom sammenlignet. Mm. Han har vokst som faen av å ha med Rock Boys. Og jeg hjelper jo dem med markedsføring der. Fordi de er close, Rock Boys. Vi er venner liksom. Så jeg hjelper dem. Men Grekazo-skitten er sånn... Det sånn er at jeg har vært på førsteplass i Norge nå. Det eneste tingen folk kan si mot meg er at jeg ikke gjorde det alene. Ja, sånn ja. Det er liksom... Det er next step, ja. Jeg vil gjøre det alene, men det er ikke sikkert jeg vil gjøre det heller. Det kan jeg bare legge opp nå. Hva med collab her? Collab her? På Oscar og deg. Ja, låt, ja. Men det er sånn... Det er sånn... Jeg vil gjøre shit alene. Ja. Hvertfall nå, først. Han bor ved fucking strippeklubb. Ja, ja. Jeg bor i Skippegata. Ja, nei, vent da. Når jeg så deg, jeg stod utenfor studio, og så ser jeg at han kommer fra strippeklubbet. Ja, men altså, det er nabolag. Altså, jeg bor der, og det er bare sånn, det er jo kjenne folk, og det er bare sånn jævlig... De filmet din Loud Luxury der. Gjorde det? Ja. På dagtid. Tror jeg. Jeg tror det. Det er grovt. Faen, de gikk til arbeid på den musikken der, ass. Leide helikopter og leide... Fatteren, han er griskt svin. Jeg vet at han er ikke billig. Jeg vet at den musikkvideoen ikke var billig, men jeg vet at hvis vi gjør musikkvideo til Dans på bordet da, så kommer den til å være bedre. Ja. Ja. Det er alt jeg har å si. Vi er litt sånn... Uten å si noe hardt som er skrevet i stein her, tror du dere kommer til å lage noen musikkvideo? Det er veldig sånn... Kom igjen. Jeg tror kanskje dere burde. Ja. Jeg har veldig lyst. Jeg gir faen hvor mye det koster. Jeg er på den samme tingen der. Om 5 år så kommer jeg til å sitte tilbake og være sånn, faen, jeg gjorde det når jeg var 18 år gammel. Ja. Det er det jeg har lyst til å gjøre. Ja. Men det er litt vanskelig for de forskjellige ting. Jeg har veldig lyst til å gjøre det, men vi får se. Altså, jeg vet ikke. Alle vil lage musikkvideo. Alle som ser dette kommer til å finne ut når videoen kommer ut, hvis det kommer ut. Vi trenger det skal jeg love deg. Vi trenger bad bitches. Vi trenger bad bitches til musikkvideoen. Jeg vil ikke ha sånn... Chick som står i BH og danser. Det er ikke... Ja, men det vil alle. Nei. Andre, nei. Jeg var der når det skjedde. Man vil ikke at det skal være... Man bryr seg ikke om de chicks. Er ikke det litt cringe mellom setta? Fordi da er det sånn... Ja. Fordi mellom setta så er det sånn... Ja, var det greit? Eller så står de der liksom i nesten undertil liksom og bare sånn... Ja, nice. Det er litt kaldt her. Har noen noe... Bad bitches? Nei, jeg vet at... Altså, den sangen var jo en hit på den tiden. Og den er hit liksom. Jeg snakker om, jeg har 10 millioner streams på 5 måneder. Ja, det er et monster. Og det er, ja, ikke sant? De har jo laget en Frankenstein. Ja. Den er på 11. plass nå, og den er fortsatt så lenge, liksom. Ja, det er dyrt. Og Dans på bordet har jo, den kommer til å få 10 millioner innen 1. mai, tror jeg. Mm. Skal vi ta den? Den blir større enn Loud Luxury. Hæ? Et veddemål? Ja, jeg regnet ut på det, men jeg vet. Ok. Du har fakta. Jeg har fakta, jeg har tallene. Spåkur da. Ok, greit da. Hva var det du var på? Sorry, jeg gikk vekk nå. Nei, det er bra det. Du er jævlig analytisk, ass. Mer enn jeg trodde. Jeg hater matte, men sånn tall og sånn prosent og alt det der, jeg synes jeg er så jævlig gøy. Jeg sitter og følger med sånn... Harry Styles droppet sin første single på 2 år. Ja, den poppet sånn. Han er på... Oi, den fikk jeg bare skrevet. Han er på første plass i alle land, inntatt Norge, Russland og Finland, tror jeg. Og han er sånn... Han kom nærmere og nærmere oss. Og så kom den VG-PS-en perfekt. Ja. Fordi vi var sånn, faen, vi skal ikke... Fordi hvis vi er på... Altså, denne her, da folk vet allerede, hvis den er ute. Men hvis vi er på førsteplass på lørdag, så har vi vært førsteplass en måned, en hel måned. Damn. Ja. Og Harry Styles er sånn, nærmer seg, så kom VG-tingen, og nå gikk vi ganske foran han. Den var sånn perfekt markedsføring der. Er det ikke litt kult at Harry Styles mest sannsynlig har liksom personlig hat mot deg? Han har ikke det. Harry Styles chiller i sin 50 millioner crib, mens jeg sitter og refresher på skolen og passer på. Og markedsfører. David Mokel guy? Fucking shit. Glenn passer på It's Learning. Fuck that guy, man. Nei, han gir faen.
Jeg tror altså alle de store artister som Karpe og Ramon gir også faen. Men det er den eneste som sitter og refresher og sjekker. Åh, vi er på første plass. Du må jo faen meg spise litt av selvtilliten. Så ikke si det for sikkert, ass. Nico Vins er der. Men når det var på tredjeplass og resten av Karpe var som topp 6, yeah. da tror jeg det spiste litt. Altså, da, de får jo med seg det. Altså, begge storebrødene mine har filmet en Omar Sharif. Han eldste broren min var produser på Omar Sharif-filmen. Ja. Så jeg har vært med Karpe. Jeg har bodd i Skien en uke. Så jeg har vært med dem, og de bryr seg ikke om tall. De bryr seg om kunsten. Liksom. Kunsten. De gir langt faen, liksom. Fy faen. De bryr seg om kunsten. De bryr seg ikke om tall. Men er det sant, eller er det image? Hva da? At det på en måte... Karpe og de bryr seg om kunst, det vet jeg. Jeg ser det på dem. Ja, for de virker veldig kunstneriske, liksom. De gjør veldig mye kunstneriske greier. Jeg spurte han eldste broren min, jo, kan jeg bli med til Skien, for jeg vil møte Karpe? Jeg spurte eldste broren min om jeg kunne bli med til Skien for å møte Karpe. Ja. Jeg er sånn, ja, men da må du jobbe. Jeg er sånn, ja, Sef, skal jeg være med og jobbe? Jeg jobber med makkeren, jeg vet hvordan man jobber, liksom. Ja, ja. De folkene der jobbet, de jobbet med den filmen fra klokken 9 til klokken 7, liksom. Jeg så sånn 3-4 timer. Og jeg kan jo ikke behind the work av kamera. Jeg kan bare små ting, for jeg har lært fra klassen. Mm. Og bare bære ting. Men de jobber så faktisk. Altså de er de største. Altså jeg bryr meg ikke om tiks har mer tall, liksom. Karpe er de mest, ja, de feteste, liksom. Altså de jobber så hardt. Og brødrene mine også, det Apparent, det filmselskapet, de jobber så jævlig hardt. Og det er sånn, jeg var helt sjokka, var sånn, ok, jeg må drive med sosiale medier, liksom. For det her er ikke for meg. Jeg klarer ikke å jobbe så, jeg må liksom gjøre ting selv, på en måte. Jeg kan ikke jobbe legit 20 timer, og bare grind, og de gjør det. De jobber så hardt. Altså, jeg vet ikke om dere har sett en Omar Sharif-filmen, men det er, jeg tror ikke noen i Norge har laget sånn før, i min mening, og de har jobbet så hardt. Det er sånn, ingen andre norske som har gjort det. Jeg tror ikke noen andre norske kommer til å gjøre det. Dra snus? Ja, gjerne. Snorre var dilte borti meg. Kan du si fra til han der borte? Kan du si fra til David at jeg vil ha... Ja. Nei, men fader, det er kult, for jeg... Bare å bare rulle med, da. Det er det eneste. Ja. Jeg blir jævlig skuffet når du ikke er på bassen en gang. Da... Det er sånn, ok, hva skal jeg... Det var mitt shot, liksom. Jeg tror... Åh, jeg er sånn, ja. Det var min... Det var hans vei inn. I LS. Jeg tipper at hvis du vil rulle med noen distriktbusser, så kan du bare legge det på Insta-story. Ja. Hvis det er noen Kongsvingerbuss, jeg er med Øvrebyen Kongsvingerbuss. Det er ganske 20 busser da, tror jeg. Jeg kan ingenting om russetiden. Den ene bussen brant opp da. Ja, jeg så det. Det var trist. Hva heter den? Jeg husker ikke navnet. Det var litt, ass. Det kom... Åh, oh, der er den! Der er den, ja. Det var den som brant med. Er det en splicelink også, de gutta? Fordi de er reelle nå. Ja, det er splicelink, men den peier til podcasten. Det er liksom fucka, men det er sånn det er, så du støtter oss. Ja, men vi lager som du støtter bussen. Men det er legit drittrist, altså, at det basser brenner. Du høres jævlig sarkastisk ut. Nei, men jeg mener det. Jeg basser. Nei, folkens, det er drittrist, at det er sånn busser som brenner, og det er jævlig trist. Få støtta litt til den der, hvis den fortsatt er det der den skjermen, da. Så få støtta litt til det her. Pass på Giske, da. Ja, vulkankongen. Mann, Giske, han henger her og dingler, liksom. Han vil på rulling her nå. Rulling! Jeg tar med Giske Boy på rulling. Å, Gira. Du blir aldri for gammel på rulling. Da får du ikke huske av politiker på Stortinget. Fy faen, hvis du får en hand på LS, da er du faen meg sjef. Er det Giske? Giske, ja. Trond. Jeg kan ikke så mye om sånn shit, men vakker noe med sånn... Jo, han liker unge damer. Han er jævla pervo. Han er glad. Hva kalte du han? En jævla pervo. Du ser hvor blid han er. Pervers. Et pervers. Pervers svin, liksom. Hvis Stortinget ser dette, så er ikke jeg innblandet. Han er ikke innblandet, det er meg. Jeg har håndtert pervo før, skjønner du. Dere har fått meg drita. Ja, nei. Det er litt brisen. Jeg blir drita kjapt. Jeg har ikke spist noe nesten i dag. Nei, jeg er børsen. Mm. Jeg er salongbrusa, det vil jeg si. Jeg vil si deg helt drita. Har du vært helt drita foran kamera? Ja, jeg tok 100 shots øl på 100 minutter. Nei. Ja, se, her er godgutten. Her ser du den. På Vulkan. Ja, det bildet jeg tror jeg hele Norge har sett. Der, men historien bak det her, det her var jo begge greier. Hun var med på det. Hun var jo over 16. Ja, hun var over 16, så det er litt for gammel. Ja. Men hvorfor blir... Hva faen sa du nå? Nei, altså, det er sånn...
er sånn greie, eller altså i miljø, nei altså, ikke i miljø i hvert fall, ikke i miljø, men nei, det er for bad. Altså, nei, men hun hva skulle du si, hun er jævlig digg, nei, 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 men jeg, hun var med på det, hun var med på det, hun var med på det, hun har sagt at hun var med på det i VG. Men sånn generelt spørsmål, hvorfor bryr, hvis hun er over 16, var han utro? Nei, det er vel det at han er kanskje 57, da, hun er 20. Ja, det er litt helheten. Han er politiker liksom, så han er veldig profilert for å være ordentlig og ha... Han var under søkelyset med lupen av media, da, fordi han hadde fucket opp noen andre greier som ikke var helt innenfor, men hun... Hun var tydeligvis med på det. Eller jeg har lest VG. Hvis jeg ikke minnet mitt er helt fucket, nå sitter folk og bare, hun var ikke med på det, men allikevel. Jeg tror hun var med på det. Men fikk Insta-følgere da? Giske sa at hun var med på Insta. Det. Du bygde Insta? Giske sa til meg at hun var med på det i hvert fall. Så miljøet støtter Giske. Han må slå, ja. 1-0-8-13, det er det jeg har dunket på. Ah, jeg går til å spy. Faen, ass. 1-0-8-13. Da har du pose. Det er perfekt. Er det bare jeg som ikke helt skjønner? Hva er 1-0-8-13? 1 minutt og 8 sekunder. Ja. Kongen, vet du, han klarte den på 39 sekker. Syke jæveren. Han tygde ikke. Han bare tok bit over kjeksen og sverdet. Hvor du starte nå, for hvis ikke... Ja, det må være dypfrys. Ok, skal jeg telle ned? Ja. 3, 2, 1, kjør! Det er bra. Du har god start her. Jeg synes eller, du gjør det dårlig, ja. Nei, bare ta bit nå. Dette klarer du ikke. Ikke dis gjesten. Det er bra. Frysing er en del av det. Det er jævlig vanskelig for deg som ser på. Det fryser jævlig fort. Man får hjernefrys, og det er masse problemer å håndtere her. Det er ikke bare å tygge fort. Jeg vil bare... Det er ikke en walk in the park. Det er ikke det. Han har mulighet til å tjene 1000 kroner hvis jeg klarer den det. Denne her er dypfrist. 25 sek. Men 1000 kroner er null stress da, hvis du får 70 kroner. Nå er jeg bare riktig, ja. Nå har det gått et halvt minutt. Helvete. Det går bra. Nei, vet du hva? Du får ikke med. Ja, men... Herregud. Du er på dit. Nei, ja, jeg har jo bokser her da. Jeg skal på byen etterpå. Ja, så ta den da. Jeg tar den, ja. Mm. Det er bra. Det er bra. 46 sek. Nydelig. Vi ble litt distrahert av... Ja, hold lysen oppe så vi ser nydelig. Den hele veien. Det er nydelig. Åh, du starter der, da. Oi, hva faen? Åh, hva faen har 56 sek? Nå har du 10 sekunder på deg. Det her går jo. Hva faen, han er rask, ass. Han er treg. Jeg trodde jeg var jævlig rask. Nei, jeg klarte ikke! Jeg klarte ikke, da har tiden gått. Ok, det har gått. Og spytter den ut. Det er lurt. Kommer inn her. Jeg durger å spy, ass. Ja, det skjønner jeg. Ja. Nesten, ja. Det var faen meg nære, ass. Du var raskere enn jeg trodde. Jeg tenkte sånn, 1-0-8, jeg er jævlig rask, tenkte jeg. Men, gjorde du på 1-0-8? 1-0-8, ja. Men drakk du? Nei. Det er ikke lov å drikke. Kan jeg se det klippet? Ja, det ligger på TikTok. Får opp her, bare et kjapt klipp at jeg spiser. Det er lett i sånn podcast som har sagt, men sikkert blir sånn tre drit av folk. Ja. Yeah. Så hvor skal dere ha konsert next? Det er et sted som er... Confirm nå, sånn jeg ikke har lov til å si, for da kommer jeg til å bli slått, og da blir det avlyst. Ok, ja. Jeg kan sikkert viske det i bakhøret ditt etter podcasten. Ok, hvilke steder som er confirm da, eller er det noen steder? Landstreff, Palmesus, ja. Og... Fuck, hva heter det? Vent, la meg sjekke, jeg la det på Insta Story. Tror du det har vært mulighet for å bli inn på backstage der? Snorre er jo så gitt. Er det baddies der, eller? Er det noen baddies? Altså, fordi det som er at jeg blir jo ikke bukka. Det er Stavern også? For du blir inn på den sangen? Eller er det ikke... De har ikke blitt bukka til Stavern. De har ikke blitt bukka til Stavern? Ikke som jeg vet. Jeg mente faen at jeg så Stavern, ja. Ja, Stavern. Vent da, skal jeg sjekke. Faen, ass. Altså, jeg drar jo ikke på alle konsertene til Balenciaga. Så Landstreff, Jungen. Hva er det for noe? Jungen. Det er sånn 13 000 mennesker. Er det Carl? Carl Jung? Nei, filosofikken fra 1800-tallet. 13 000 mennesker på hva da? På Jungen? Jo, Ålesund. Ålesund. Nei, Carl er bare en annen filosofikker fra 1800-tallet. Palmesus, Landstreff og Jungen skal jeg spille på med Balenciaga. Så det er der du kan se meg. Yes. Faen! Oh, yes. Må jeg chugge en happy dad liksom? Faen. Helvete. Ser du reaksjonen eller? Det er gaminga. Herregud. Må jeg chugge det? Helvete! Skal vi chugge til slutten nå? Bare bli helt, okay. Helt blæste. Tok jeg alle sammen nå? Nei, bare kjør. Jeg kjører den her, jeg. Pineapple, du har satt den igjen. Du åpnet den nyen. Jeg kunne vært litt sterkere, altså. Du finner i hvert fall på de fleste festivaler. De vi nevnte. Jungen. Dette er så vidt starten, folkens. Jeg er bare 18 år gammel.
Men, kanskje jeg faller av. Tenk kan... når han 30 da. Bli med på Johnson. Sitter i fengsel for noe syke der. Nei, det ikke da. Men, med Kevin. Coyote. Med Kevin, ja. Fordi gutta prøvde å komme ut av the trenches, liksom. Nei, i Norge. Jeg kan ikke det språket. Hvor er du fra? Er du fra trenches? Hvor er du fra? Jeg er oppvokst mest på Håsetter og Røa. Mest på Håsetter og Røa. Hvis det sier deg noe. Men uansett, det var det. Er det herfra da? Ja, det er det. Tusen takk for at du følte med. Vi snakkes neste episode. Få med David når vi gjør noen russegrupper. Selger han inn på det. Da skal vi drekke mer. Hvem er det som er på bakken?